SSB har gitt ut en ny undersøkelse. Hva er det den viser? Den viser at gjennomsnittlige husleia for det private markedet i Trondheim ligger på ca. 6600 kroner i måneden. Og det er veldig mye for en fattig student. Hvor mye er det en student får med lånekassa i måneden? Det får en vanligvis en utbetaling på 6500 kroner i måneden. Og det vil jo si at en stor del av husleia går til bolig. Strøm er i tillegg til den prisen her. Men er ikke dette her litt sånn studentene har skyld i selv, og at de leier og privat i stedet for sitt bolig eller sånne ting? Sitt bolig har bare bolig til ca. 12% av studentmassen, og der er det fullsprengt. De fleste vil bo i en sitt bolig, men de har dessverre ikke mulighet til å ta inn flere studenter, og da er man nødt til å gå ut i det private markedet. Hva synes du regjeringen bør gjøre for å endre på det lånekassa har nå? De må gi mer penger til samskipnadene, så de kan begynne flere studentboliger. Og så er de nødt til å heve studiestøtta. Vi ønsker oss i hvert fall 11 måneder med studiestøtte og en høyere utbetaling hver måned, for at vi skal klare oss. Vil du da ha mer stipend eller mer lån? Det må bli opp til regjeringen, men det blir nok en litt jevnere fordeling av det, tror jeg. Hvor mye synes du en student burde fått utbetalt i året? Jeg synes i hvert fall en student ikke burde ligge under fattigdomsgrensa, som de gjør i dag. Til og med minstepensjonister får mer utbetalt enn det studentene gjør. Og vi trenger mer for å kunne få lov til å realisere heltidsstudenten. Hva følge tror du det får for studenten å tjene så lite, eller få så lite støtte i måneden? Jeg tror veldig mange synes det er vanskelig å slite økonomisk, og jeg tror det kan gå ut over både eksamenskarakterer og kvaliteten på de som kommer ut og skal bygge opp samfunnet. Ja, for det vil jo føre til at folk prioriterer jobb framfor skole. Kanskje? Ja, det verste er jo det at veldig mange må jobbe i mai måned, som jo er eksamensmåned, for å ha lov til husleie på sommeren. Fordi vi får ikke noen studiestøtte på sommeren. Mange har jo foreldre som kanskje kan hjelpe dem, men de som ikke har det, har ikke den muligheten og må derfor jobbe.